De 23 personene som omtales i dette tilfellet, de er ivaretatt, de er identifisert, sånn at de blir ivaretatt på beste måte. Sånn tørtes det ut da Karmøy-ordfører Jarle Nilsen i går informerte mediene om at 23 personer i kommunen er smittet av korona. Flest voksne, men også små unger, som går i henholdsvis Espira Kjøsvoll barnehage og Kjerketune barnehage på Åkra. Kommunalsjef Bjørn Andersen innrømmer at han ble noe overrumplet av omfanget av smittetilfellet på Karmøy. Det er litt spesielt at det er så mange smittet i et lite miljø. Lite lokalt miljø, så det var overraskende. Men samtidig så ventet vi jo at det også ville bli en økning i smitte på Karmøy fremover. Sånn sett så er det ikke overraskende. Men at det var ett miljø som var så hardt rammet av denne smitten, det var litt overraskende. Du, i forrige uke så åpnet Espira Østrem bak oss her, barnehagen der borte. Det er jo ikke den samme barnehagen som rammet da, det var på Åkra. I dag så åpnet skolene igjen. Med tanke på det som skjedde i går, har du forståelse for at enkelte foreldre nå kan være engstelige for å sende ungene sine på skolen igjen? Ja, jeg har forståelse for det, og vi har fått en del tilbakemeldinger fra foreldre som er litt sånn i tvil om de skal sende ungene i skolen. Fordi de gjerne har sårbare hjemme som ikke kan ha den smitten. Så jeg har forståelse for det, men jeg må da berømme skole og barnehage som gjør alt det de kan for å hindre smittespredning i barnehage og skole. Og jeg mener det skal være trygt og godt å komme både i barnehage og skole og fremover. Men er det mange som holder ungene sine hjemme nå? Ja, nå har jeg ikke tallet for hvor mange som holder ungene hjemme i dag, men inntrykket mitt er at de aller fleste kommer til å komme på skolen i dag. Men det vil være noen som velger å ha ungene hjemme. Dere i Karmøy kommune har uttalt at dere har kontroll på personen som brakte smitten inn i miljøet som er rammet. Kan du si noe om hvor vedkommende er smittet? Nei, det kjenner ikke jeg til, men når det snakker om kontroll, så har jo smittevernlegen vår fulgt opp det miljøet ganske godt og sikret seg at en har oversikt over smittesporingen, hvor de er og hva kontakt de har hatt utad, sånn at vi har rimelig god kontroll på situasjonen i det miljøet. Denne saken har altså sitt utspring i et miljø på Åkra som blir beskrevet som tett og relativt lukket. I sosiale medier så er det mange som mener at en skaper spekulasjoner og uro når en ikke sier mer om hva miljø dette er. Forstår du folk som vil ha mer informasjon i denne saken? Ja, jeg har fått med meg det at det er mange som lurer på hva miljø det er, og jeg ønsker at kommunen går ut og sier noe om det. Men som smittevernlegen vår sa i går, så er det av personvernhensyn. En ikke kan gå ut med detaljer, for selv om Karmøy er stor øy og stor kommune, så er det likevel mulig å finne ut hvem det er hvis en går ut med for mange detaljer. Så derfor så kan vi ikke gjøre det av hensyn til det det gjelder. Du, vi gikk muligens rundt og trodde at det sikkert ikke var så mange som var koronasmittet på Haugalandet. Så skjer dette altså i går. 23 smittet på Karmøy. Frykter du at flere sånne smittegrupper vil dukke opp nå når samfunnet sakte men sikkert åpnes opp igjen? Jeg tror ikke det vil være mange sånne tilfeller med sånne smittegrupper som i dette tilfellet. Og samtidig så er det jo gjerne en vekker for noen og enhver at vi må være forsiktige med den sosiale kontakten. Selv med de vi er aller mest glad i, så skal vi ta hensyn til smittevernreglene og holde litt avstand og være opptatt av hygiene, håndhygiene og dette. Så jeg tror gjerne at det er litt sånn tankevekker for noen enhver at dette er ikke over. Selv om samfunnet starter opp, så må vi regne med at det er flere som blir smittet. Og da må vi ta hensyn til de som kan bli alvorlig syke i en sånn situasjon og sørge for at vi følger de reglene som gjelder.